Da er det Thomas Engevold, helse- og omsorgsgruppa. Ja, vi i helse- og omsorgsgruppa har holdt på med å prøve å finne noe... Jobben vår å prøve å finne noen innsparingsmuligheter, da. Vi ser ikke så veldig mye innsparingsmuligheter, nettopp fordi at dette her et felt i utvikling. Vi venter at det skal bli flere brukere etter hvert, og vi ser kanskje noe av det viktigste jobben vår å sikre at vi har, og fortsatt har den gode tjenesten som vi har. Det noen småting som vi har sett på som noen muligheter. For å si det sånn, altså småting sammenlignet med totalbudsjettet. Det ikke at det ikke penger. Det går litt på det her med kartlegging av behov for praktisk bistand til brukerne, så vi får, er helt sikre på at alle får det de skal ha. Så har vi snakket om det med felles ledelse i helse og omsorg. Der de som ledere i dag positivt til å slå sammen. Og det kan kanskje gi noen effekter med at vi får et enda bedre samarbeid mellom helse og omsorg og har en felles ledelse på en eller annen måte. Det gir også kommunelegen mulighet til å være lege enda litt mer av tiden, og det tror jeg bra. Så har vi snakket om dette her med økning av grunnbemanninga. Vi har en del sykefravær som vi har selvfølgelig mange grunner, men vi tror det at hvis den kan få ned arbeidspresset litt i perioder, så kan det være med å senke sykefraværet. Så på en eller annen måte så tenker vi at det lurt å bake inn en person til, for det vikarutgifter på cirka et årsverk som vi kanskje kan putte inn i turnusen på en fornuftig måte, og flytte personer litt mer mellom avdelinger og få det her bakt inn, så det ikke blir, det blir ikke en ansatt til, men det blir en ansatt i stedet for å leie en vikar. Det har vi også litt på dette med sommervikarer, for at vi har noen legestudenter som leies inn som sommervikarer gjennom vikarbyrå. Og der tror vi at det kan være muligheter med å tilby noen egne ansatte at de kan jobbe litt mer i noen perioder med en særavtale om lønn og så videre, sånn at det i hvert fall de som ikke har 100% jobb fra før, kan få et tilbud om å gå inn litt mer som en slags sommervikar i stedet for å leie en helt eksterne. Så vil vi gjerne fortsette med de ordningene med sommervikarer for ungdom og sånn i nærheten. Vi tror det viktig at sommerjobb kan øke motivasjonen for å bo her og bo her i fremtiden, og det viktig. Så har vi sett for så vidt litt på det samme, altså med innleie av vikarer, det gjelder jo da både sommer og andre steder, at vi kanskje kan øke noe på noen stillinger for å dekke opp noe vikarbehov der vi kjøper en vikar gjennom vikarbyrå. Det koster nesten dobbelt så mye som å ha en sykepleier ansatt. Så der har vi et budsjett på 100 000 i regnskapet for i fjor, og så har vi 400 000 på budsjettet for 19. Så vi har ikke et helt konkret forslag på det, men det kommer nok i løpet av morgendagen. Ja, takk.